Velkommen til Bærum Bibliotek og Studio 44, podcasten vår. I dag skal vi snakke om tre bøker på cirka 10 minutter. Mitt navn Bent Ingvidsten, jeg bibliotekar på Bekkstua, og med meg har jeg kollega. Jeg heter Åsil og jobber også på Bekkstua Bibliotek. Og min første bok i dag er svenske Agnes Lidbeck, som har skrevet boken Nikes bok. Den kom opprinnelig på svensk i 2021, og den er på nesten 700 sider, men det føles ikke sånn. Jeg slukte sidene, og det er veldig godt driv i denne boka. Og godt språk, og likte veldig godt fortellestilen. Det er en forteller som liksom har overblikket og viser frem livet til karakterene i boka. Vi skal til det fiktive fiskeværet Kommelvik i Sør-Øst-Sverige. Vi starter i 1982 og følger da personene frem til vår tid. I denne lille svenske småbyen så har folk vært fiskere i mange generasjoner, og det er småby-idyll og et samhold, alle har sin plass, men så kommer noe fremmed inn og rokker ved det kjente. Vi møter to småbarnsfamilier, Karin og Tommy er foreldre den ene, Rosmarie og Janne i den andre, og så er det inntrengerne Olle og Sonja og barnet Nike. Og dette er en familieroman som viser frem svensk nyere historie og samfunnsendringer i en miniatyrskala, sett gjennom livene til disse utvalgte personene. Og det starter med en katastrofe. Disse småbarnsfamiliene er på stranda, og så kommer Sonja med barnet Nike, som er da tiltitlen i boka, på stranda. Og plutselig så ser de andre at Nike sitter alene ute i vannet. Hun er 2 år gammel. Moren er borte. Og der kommer vi inn i denne historien, som tar for seg altså nyere svensk og norsk historie. Det er mye klasseperspektiv her, og karakterene fyller liksom ulike roller i samfunnet som viser påvirkningen samfunnsendringene har fra ulike perspektiv. Det er fiskeren med en egen liten småbedrift som må omstille seg når den økonomiske nedturen kommer, småbarnsmoren som må finne jobb for første gang, og finansakrobaten med en herskapelig hus og eiendom, og hans kone som ikke trenger å jobbe, men steller huset og offrer seg for barna. Og så er det kunstneren og hans syke kone, og så da dette barnet Nike. Som vi følger gjennom livet, gjerne fra andres synsvinkel. Forfatteren viser frem ulike måter å leve på, ulike måter å håndtere livet på, ulike måter å håndtere kjærlighet, savn og katastrofer på, både hos barn og voksne. 700 sider som går kjempefort gjennom nyere svensk og norsk historie de siste 40 årene. Da skal Åsil fra Sverige til Sverige? Sverige, for så vidt. I hvert fall en svensk forfatter. Jeg har med meg Karin Boyes Kallokain i dag. Og for de som ikke kjenner til henne, så er hun best kjent som lyriker, men også skrevet en del romaner. Og Kallokain ble utgitt i 1940. Og grunnen til at jeg har med meg den her i dag, er jo fordi den fikk en ny norsk oversettelse i fjor. Og da ble den utgitt på Solum Bokvennen. Kallokain, med undertitelen Roman fra år 2000, det er en dystopisk roman satt til landet Verdensstaten. Og Verdensstaten er en politistat der innbyggerne lever under streng kontroll. Her møter vi hovedpersonen Leo Kall, og historien er fortalt gjennom hans øyne. Han ser tilbake på tiden da han jobbet som vitenskapsmann i kjemiby nummer 4.
Og titlen Kallokain, det stammer fra Leo Kall sin oppfinnelse, sannhetsserumet. Og det serumet gjør det mulig å avsløre menneskers innerste tanker og følelser. Og med tiden så innser jo han at han har laget noe uvurderlig, og noe som kan få staten til å utøve en total kontroll over alle innbyggerne. Og det er jo også hensikten her. Staten jobber jo for å avsløre eller slå ned på all mulig motstand og opposisjonelle. Så Leo ser på det her som en utrolig bragd, fordi han er jo en lojal soldat. Og i tillegg til det så har hun en stor plan. Han mistenker at kona er utro med sjefen hans faktisk. Så det her er det mye som skjer, og mye mistanker som sendes rundt. Det her er en roman rett og slett som sier veldig mye om hvordan et liv i en totalitær stat ville artet seg. Individualisme er forbudt. Kvinner har rettigheter, men kun på grunn av at de har en funksjon. Overvåkning og kontroll og så videre. Den minner om George Orwells 1984 og andre dystopier. Så for de som har lyst til å begi seg ut på noe ukjent, anbefales det her på det varmeste. Det er kanskje litt mørkt, men du sitter igjen med så mye og tanker og følelser etter at du har lest den. Og vel verdt opplevelsen, vil jeg si. Tusen takk. Da skal vi hjem til Norge. Og vi skal faktisk helt hjem til Bærum og Høvik. For derfra kommer debutanten Andrea Nicolaisen Bruun, som kom med sin første roman i 2023, Verden er tegnet med skjelvende hånd. Og hvis dere har lyst til å høre henne selv snakke om boken sin, så kan dere komme til Bekkestua på biblioteket her lørdag 6. april klokka 13. Da kommer hun for å snakke om boka. Og denne boken er veldig fascinerende og original. Den er blitt beskrevet som en eksistensiell fabel om et fremmedgjort menneske. Og den er tidvis litt surrealistisk og handler i stor grad om et menneske som er i ferd med å miste litt kontrollen over livet og realitetsorientering. Det er psykologen Paula som skal reise på familiehytta. Hun skal jakte ryper slik hun pleier å gjøre, og bevege seg langs kjente ruter og i kjent natur, men denne høsten er noe litt annerledes enn det pleier. Noe har skjedd med en pasient, Adrian. Det nøstes sakte opp, og vi får vite at han har tatt sitt eget liv. Og Paula, hun prøver da å finne fram til hva som har skjedd, hvorfor og hvordan det kunne skje, og hennes rolle i det. Så er det litt mystiske ting som skjer her, for utenfor hytta så står det en litt gåtefull maskin som lyser og blinker, og hun føler en merkelig dragning mot denne mystiske maskinen. Hun spør foreldrene sine om hvorfor er den maskinen der, hva den gjør, de vet ikke noe om det. Og så drar hun ned til den lokale bygda og prøver å få tak i politikere, og det er ingen som kan gi henne noe svar på det. Hun møter en del litt sånn snåle lokale karakterer, og det er et lite ubehag der, både for Paula og for leseren, i hva er det som egentlig skjer her. Så er det en nabohytte et stykke unna oppe på fjellet, dit hun drar for å se om det er noen på den hytta, og da møter hun den litt eldre kvinnen Ada, som er ganske hard og litt ugjestmild. Og det blir jo også et mysterium, hvorfor er hun der? Og det blir en litt sånn psykologisk dragkamp mellom disse to kvinnene som er alene i høyfjellet med denne mystiske maskinen, og de er jo også begge på jakt og har våpen med seg. Så forholdet mellom det menneskelige og det teknologiske og naturen spiller inn her, og liv og død.
Det er veldig godt språk og godt driv, og den er til tider litt ubehagelig, men veldig vanskelig å legge bort. For du vil jo vite mer om alle disse mystiske tingene som skjer. Så, som sagt, Andrea Nicolaisen Brun kommer til Bærum Bibliotek Bekkstua lørdag 6. april. Da kan du komme og høre hva hun selv sier om boka. Det var det vi hadde i dag. Takk for oss. Tusen takk for oss. Og hvis du vil ha flere boktips, så finner du enda flere podcaster på Bærum Bibliotek Studio 44.